uke igjen, jeg er velkommen til en ny staffvideo på All Pokemon Games Nuzlocke. I dag skal vi gjøre veldig gøy staff. Det er at den staffen er faktisk veldig interessant, for at det er jo i fysisk mulig da. Så staffen går ut på er at jeg skal faktisk spise en hel gulpølse med bare to biter i. Så hvor vanskelig kan det være egentlig? Så, jeg har en pølse som jeg har spist for et år, ja. Det restebidrag fra i går, fra onsdagen. Så jeg spiller denne videoen på en torsdag, så vet jeg det. Så jeg tenker bare å varme den opp, og så får vi bare spise de to bitene. Ja, så ta en liten stash med ketchup. Sånn, så da skal jeg faktisk bare spise hele den pølsa her i to biter. Nå har jeg faktisk tatt opp det fra mikrobølgeovnen som jeg har varmet opp der. Så det kan bli litt varmt. Men vi får bare prøve. Ok. Nei, jeg tror jeg bare henter ikke til kaffen. Sånn, kniv og gaffel. Nå har jeg delt opp akkurat i biten, så ja. Da var det å si bon appetit. Det er varmt. Ja. Og så er den andre biten. Han kommer fra deg inn. Hei! Altså, det som er verst, det er faktisk varme på pølsa. Det er utrolig varmt. Også ikke minst så er det en slags ostpølse med ost i. Ost og bacon i seg. Så jeg vet det. Vel. Det var kort og greit stuff, det. Her på hans, ja. Nei, jeg tror jeg bare rydde av her, ja. Tusen takk for at du så på denne videoen, og så ses vi til en ny video snart. Vi ses.